Velkommen. Vi skal nå se på hvordan vi kan finne skjæringspunktet mellom to lineære funksjoner. Og med skjæringspunktet så mener vi der hvor funksjonene krysser hverandre i koordinatsystemet. Vi har to funksjoner her. Den blå, som har funksjonsuttrykket f av x lik 2x minus 4. Så har vi den røde funksjonen, kan vi kalle for g av x. Den har funksjonsuttrykket minus 3x pluss 1. Så kan vi tegne inn disse grafisk, enten via tabell eller i GeoGebra. Det punktet som er interessant her, det er jo her hvor disse to krysses. Og hvis vi har tegnet en litt sånn god nøyaktig graf, så er det ganske enkelt å lese av dette skjæringspunktet, og da ser vi at det vil være i x lik 1 og y lik minus 2. Det skriver vi som et koordinat. Da skriver vi 1, minus 2. Når vi skriver koordinatet, så skriver vi en parentes, og så har vi x-verdien, y-verdien, slik. Da har vi funnet skjæringspunktet grafisk. Vi kan også regne ut skjæringspunktet. Og måten vi tenker på da er at i det punktet her, i skjæringspunktet, så er funksjonsverdien både til den røde og den blå funksjonen like store. Så vi er interessert i å se når disse funksjonene er like hverandre. Så for å finne ut det, så må vi sette opp uttrykket slik, når er f av x lik g av x? Og det vil være i det punktet her. Det er kun her funksjonsverdien er lik både i f av x og g av x. Vi bytter ut symbolet med selve funksjonen. F av x er jo 2x minus 4. G av x er minus 3x pluss 1, slik. Og så løser vi det uttrykket her, sånn at vi finner ut hva x er. Og da samler vi x på den ene siden og tallet på den andre siden, så da flytter jeg minus 4 over til høyre side, og så flytter jeg leddet med x'er over på venstre side. Da må vi huske å bytte fortegn. Og gjør vi det, så får vi at vi får 2x, og så får vi med minus 3x som bytter fortegn, slik at det blir pluss 3x. Og det er lik 1, og så får vi minus 4 som bytter fortegn, da blir det pluss 4. 2x pluss 3x, det er 5x. Og 1 pluss 4, det er også 5. Da vet vi at 5x er lik 5, men vi ønsker å finne ut hva 1x er, så da deler vi på begge sider av likhetstegnet med 5, slik at vi ser at x er lik 1, fordi 5 delt på 5 er 1. Så da har vi x-verdien, og det stemmer godt med det vi leste av grafisk. Skal vi finne ut y-verdien, så tar vi x-verdien som vi har funnet, og så setter vi inn enten i fx eller gx. Vi kan sette inn i begge. F av 1, det er jo, fx er jo 2x minus 4, så bytter vi ut x med 1. Så da blir det 2 ganger 1 minus 4. Så da blir det 2 minus 4, som er lik minus 2. Vi kan også sette inn i
uttrykk g av x, bytter ut x-en igjen, og da får vi minus 3 x av 1, 3 ganger 1, pluss 1. Da får vi minus 3 pluss 1, som også er minus 2. Og da ser vi at dette her er jo y-verdien, og det her er x-verdien. Så det stemmer veldig godt med det vi leste av grafisk. Og nå har vi både funnet ut og kontrollert ved utregning at dette stemmer. Vi kan løse det her ganske greit med GeoGebra også. Da har jeg på forhånd lagt inn uttrykkene fx og gx og tegnet disse. Hvis vi skal finne skjæringspunktet mellom disse to, så går jeg på menyen og velger skjæring mellom to objekter. Så klikker jeg først på den ene grafen, og så på den andre grafen. Da får vi ut at x-verdien i skjæringspunktet er 1, og y-verdien i skjæringspunktet er minus 2. Det var skjæringspunkt for lineære funksjoner.